Hei og velkommen til Gutex sin presentasjon av resultatene for tredje kvartal 2023. Her står det sammen med vår CFO, Øyvind Osjord. Mitt navn Margrethe Hauge, og jeg konsernsjef i selskapet. Øyvind tar oss gjennom tallene for kvartalet, mens jeg vil starte med hovedpunktene. Selskapet leverer over 90% vekst i omsetning i kvartalet. Drevet av høy aktivitet og vareandel i prosjekt, endte vi kvartalet med en omsetning på 215 millioner kroner. EBITDA økte også kraftig mot fjoråret og endte kvartalet på 7,7 millioner kroner. Tross mye usikkerhet i verdensøkonomien investeres det i automasjon i industrien. Konsernets ordrereserve økte med 71% fra samme periode i fjor og endte på 376 millioner kroner. Gutex tar i tråd med vår strategi større ansvar i automatiseringsprosjektene, og det er også økt vareandelen vår som vokste med 24% mot samme periode i fjor. Det har vært et spennende kvartal hvor vi både annonserte og integrerte Skala flytende inn i organisasjonen, et flott kompetansemiljø innen flytende næringsmiddel med 24 utrolig dyktige kollegaer som vi har fått ombord, og dermed økt vår tilstedeværelse i Trondheim, Oslo og Rogaland. Dette miljøet har levert en omsetning på i overkant av 100 millioner årlig, men vi tok kun over en marginal del av ordrereserven i oppkjøpet. Dette fordi vi ser større potensial i å vokse i egen regi. Med oppkjøpet av Skala flytende får vi også gjentagende inntekter på vel 5 millioner kroner årlig. Med økende ordrereserve og et stort behov for å øke industriens konkurransekraft, ser vi etter de flinkeste folka og kan tilby et spennende utviklingsmiljø langs store deler av Norges land og i Sverige. I kvartalet annonserte Gutex tre nye kontrakter. Vi utvider vår tidligere annonserte samarbeid med InMotion Technologies med 30 millioner kroner, hvor Gutex leverer løsninger for å automatisere sveise- og produksjonslinjer. I kvartalet ble også samarbeid med Aker Solutions på Verdalen utvidet i et totalskål på 300 millioner fra tidligere annonserte 100 millioner kroner. Prosjektet på Verdal er banebrytende både i teknologi og størrelsesmessig, og bidrar til å gjøre produksjon på Aker Verdal verdensledende i sin nisje. Prosjektet hvor Gutex sin leverans er sentral, vil både gjøre norsk produksjon konkurransedyktig, sikker og ikke minst bærekraftig, hvor transportfotavtrykket fra Asia blir betydelig redusert. Gutex annonserte også i kvartalet et fornyet samarbeid med sin langvarige partner Hokkuln, som i over 30 år har samarbeidet med Gutex for pakking av sine gjødselsprodukter. Avtalen strekker seg over 5 nye år, og forventes å bidra med omkring 2 millioner US dollars i årlige inntekter. Denne avtalen baserer seg på kvartalsvise innkjøpsordre og går dermed ikke inn i ordreboken i sin helhet. 16. august i år annonserte Gutex kjøpet av Skala AS sin enhet for industriell IT, automasjon og prosessteknikk i flytende næringsmiddel, Skala flytende. Oppkjøpet bringer med seg ekspertkompetanse innenfor automatisering og digitalisering av flytende prosess- og næringsmiddelindustri, og styrker samtidig Gutex sin tilstedeværelse i Oslo, Trondheim og i Rogaland. Oppkjøpet ble med effekt fra 1. i oktober, da 24 ingeniører i Trondheim, Førde, Oslo og Klepp hadde sin første arbeidsdag i Gutex. Forretningsenheten bringer med seg et årlig omsetningspotensial på 100 millioner kroner, hvorav 5 er gjentagende softwareinntekter. Gutex vil satse på løsningene i Skala flytende og har allerede begynt arbeidet med å bygge et internt center of excellence for prosesskompetanse og prosessforbedringer i konsernet. Gutex er i dag et sterkt og ledende fotavtrykk innenfor digital transformasjon, innen produksjon av faste næringsmiddel, og tilfører også noen markedsledende løsninger og kompetanse innenfor flytende næringsmiddelproduksjon. I kvartalet rapporterer konsernet om vekst i omsetning på 102 millioner kroner, eller 91% mot samme kvartal i 2022. Omsetningen følger av økt aktivitet fra konsernets store digitale transformasjonsprosjekter i flere av Skandinavias industriparker, i tillegg til god aktivitet i regionene. EBITDA økte med 3,5 millioner kroner, en økning på hele 83% mot samme kvartal i 2022, og har stabilisert seg betydelig høyere nominelt enn i 2022. Allerede per Q2 2023 hadde konsernet levert høyere akkumulert EBITDA i 2023 enn hele året 2022 til sammen. Og year to date Q3 er konsernet oppe i hele 30,6 millioner kroner EBITDA. Konsernet rapporterer samtidig om en økning i andre driftskostnader på 8,15 millioner kroner mot samme kvartal i 2022,
hvorav omkring halvparten er av ikke gjentakende art. Disse ikke gjentakende kostnadene relaterer seg primært til transaksjonskostnader i forbindelse med oppkjøp av skalaflytende, juridisk bistand, samt flyttekostnader i forbindelse med utvidelse av kontorer på flere lokasjoner i kvartalet. Et av konsernets prosjekter i Sverige hadde også en nedskrivning i perioden. Tallene i 2023 er ikke påvirket av salg av virksomhetsområder i motsetning til 2022. Historiske sammenligningstall er kun omarbeidet for salg av organisasjonen på Åland. Og virksomheten på Åland, som etter salg av organisasjonen til NCC er klassifisert som ikke videreført virksomhet, leverte dessverre på gjenstående prosjektportefølje et resultat etter skatt på minus 4,2 millioner kroner i Q3 2023, mot minus 0,9 millioner kroner i samme periode i 2022. Det negative resultatet på Åland skyldes prosjektnedskrivning i et større prosjekt i sluttfasen. Gjenstående ordrereserve på Åland er 0,47 millioner euro. Konsernets balanse er fortsatt sterk gjennom kvartalet. Arbeidskapitalstyring er stadig viktigere med økende ordrereserve og høyere vareandel i prosjektmiksen. Kontantstrøm fra operasjonelle aktiviteter endte på 13,9 millioner kroner mot minus 18,6 millioner kroner i samme kvartal 2022, som økte kontantbeholdningen i kvartalet. Konsernet gjennomførte en rettet emisjon 21.9.2023 i forbindelse med konsernets RSU-program for ledende ansatte og aksjesparprogram for alle konsernets ansatte. Det ble i perioden tegnet 656.167 nye aksjer som ikke er registrert i VPS per 30.9.2023, men som er meldt registrert i foretaksregisteret 17.10.2023. Egenkapitalandelen i konsernet økte dermed til 51% fra 47% i forrige kvartal, og bekrefter Goodtech sin robuste kapitalisering. Konsernets ikke videreførte virksomhet på Åland er fortsatt klassifisert som holdt for salg, og identifiseres på egne linjer både på eiendels- og forpliktelsesiden i balansen. Konsernets svenske virksomhet har siden Q3 2022 doblet ordrereserven til 72 millioner kroner, og vokste gjennom utvidet samarbeid med InMotion Technologies med vel 30 millioner svenske kroner i perioden. Konsernets norske virksomhet økte ordrereserven med 66% til 304 millioner kroner mot samme kvartal i fjor. Ordrereserven i Norge fordeler seg mellom små og mellomstore automatiserings- og digitaliseringsprosjekter i form av rammeavtaler, konsulentoppdrag, serviceavtaler og studier, og større fastprisprosjekter i partnerskap med industriaktører som digitaliserer sin industri- og produksjonsvirksomhet. Av børsmeldte kontrakter annonserte konsernet i tillegg til kontrakt med InMotion Technologies, utvidet samarbeid med Aker Solutions på Verdal, samt fornyet kontrakt med Hokkjørn. Avslutningsvis vil jeg oppsummere hvordan vi ser på utsiktene fremover. Goodtech er godt posisjonert i et marked som har stort behov for transformasjon. Det ligger et stort potensial i å digitalisere industrien. Selskapet er fokusert og klar for vekst innen kjerneområdene automatisering, robotisering og digitalisering. Og vi ser resultatet av grepene som er tatt de siste årene. Goodtech har en sterk ordrebok og tar større ansvar i leveransene og opplever høy aktivitet i alle sine forretningsområder og regioner. Gjennomførte investeringer i innovasjon bærer frukter, og vi fortsetter å satse på løsninger som gir kundene våre konkurransekraft. Og til de som har lyst til å arbeide med de flinkeste folka i et innovativt miljø med spennende utfordringer som skaper stor kundeverdi, er Goodtech en svært attraktiv arbeidsplass.